Hei folkens, og velkommen til en helt ny video på min kanal. I dag så har vi nye FIFA 18 ratings, da vi da har fra nummer 60 til 41. Så nå begynner vi å nærme oss de store fiskene. Klokka er passert 7 nå, så da skal det være ok. Så hvis det refreshet her, så håper jeg at jeg ikke har fucket opp sånn som de gjorde i går. Ja, da ser det ut som at de er for sent ut nå også. Ok, så her har vi den franske siden. Ja, yes. Her har vi ratings. Ok, så vi har først på 60. plass, så har vi David Luiz, 86 rated spiller, 3 star skill moves, 70 pace, 81 physical, 84 defending, medium work rates. David Luiz ser veldig bra ut. Så har vi da Sergio Busquets, han er downgraded fra 87 til 86, tror jeg. Oh my god, 40 pace, den er kjip. Og så har vi Rodriguez, 86 rated, han og downgraded er da i Bayern München akkurat nå. Videre så har vi Toby Alderweireld som er 86 rated på 57. plass. Så har vi da Benzema som er 86, han er da downgraded fra 87 til 86 hvis jeg ikke tar helt feil. Fabregas blir stående på 86, det er vel det samme, mener jeg husk, hvis jeg ikke tar helt feil. Der har vi han på 55. plass. Så har vi Isco som er 86 rated. Altså, han ser bra ut, det er bare 71 pace, ødelegger mye. Han ser bra ut da, 89 dribling, 83 shooting, 82 passing. Men det er den pacen som kanskje ødelegger. Vi får se hvor mye pace har å si på det spillet, men uansett, Isco på 54. plass, så har vi da Harry Kane som får en 86 rating, og det vil jeg si er fortjent. En av Premier Leagues beste spillere, etter min mening. Så har vi da Alexandro som får en 86 rating. Så han får en ganske bra upgrade, ingen tvil om det. Og det her tror jeg kanskje blir en av de beste backup å spille. High work rates, perfekt. Og 86 pace, 84 defending, 81 defending, 84 physical. Og så har vi da Coutinho som er 86 rated, left wing. Det er sikkert mange som kunne tenkt seg at den var cam, men her har i hvert fall Coutinho ser veldig bra ut. Men det er jo det da at hvis du vil ha en wing, så vil du ha den med litt mer pace enn 82 da. Neste, Radjan Angolan, 86 rated, 51 plass. High work rate, 78 pace. Resten av statsene, ja, alt av stats opp mot 80, så det er ingen tvil om at Nangolan kjente å være en god midtbanespiller. Kjente å være det bispilleren som han alltid har vært. Så går vi videre til Mertens, som, oi, han er ikke wing, han er sentral angrep, center forward. 4-star, 90 pace, 89 dribling, 82 shooting. Altså, Mertens, å flytte den som spiss, eller bruke den som cam, kjente å være god. Jeg kan se for meg at han kan være beast. Ok, så har vi Lukaku, 86 rated, ok. Vi har fortsatt ikke sett Kanté ennå. Jeg er spent på om vi kommer til å se han. Lukaku ser bra ut, han ser veldig bra ut. Fått en fin upgrade. Gleder meg til å teste ut han. Det tror jeg faktisk kommer til å måtte gjøre. Müller er vi kjent med, han så vi da i den videoen til EA. Så jeg trenger ikke å si så veldig mye om da. For det er jo at de ser work rates og skill moves og litt sånn der da. Ja, men han ser ok ut. Kunne jeg tenkt meg å bruke den som en cam. Så går vi videre til Handanovic, som blir stående på 87. Nå har jeg ikke følt meg veldig mye på hva han har gjort for Inter, men han blir stående. Så går vi videre til Iniesta, som er 87-rated, og 45. plass da. 4-star. Iniesta begynner å miste veldig mye pace. Har jo dribling og passing da, men tja, jeg vet ikke. Jeg brukte ikke Iniesta så mye på FIFA 17, eller jeg brukte den helt da, jeg vet ikke. Men det er den pacen da, hvor mye kommer det til å ha å si. Vi får bare vente og se. Så har vi da Rakitic, som holder seg på 87. Ser ok ut igjen da, det er pacen, men borte fra det så ser den veldig bra ut. 86 passing, 84 shooting, 82 dribling. Så Rakitic ser bra ut, absolutt. Så har vi da David Silva, som blir stående på 87 rating. Ser veldig like stats ut, han var vel omtrent i samme pacen, omtrent samme dribling og alt det der. Så ja, det er David Silva. Så har vi Piqué på 87. Hamsik blir 87 rated. Åh, 5-star weak foot. Den er verdt å legge merke til. Jeg vet ikke om, jeg tror ikke Hamsik hadde det på tidligere FIFA. Hamsik er 41. plassen. Det betyr at det siste spilleren her. Så det vil si at Kanté, jeg ser fortsatt etter han, han er garantert 87 eller høyere. Jeg tipper han fort kan bli 88 nå. Det skal ikke forundre meg, for at
Vi ganske mange 87-rated spillere her, så det, eller det vil nok være noen 87-rated spillere igjen, men jeg blir ikke overrasket nå om Kanté faktisk blir 88. Så jeg vet ikke, jeg skal finne meg en favoritt blant de spillene her. Jeg tenkte jeg bare for å gjøre det litt sånn interaktivt med dere, og jeg tror faktisk jeg vil velge meg ut Mertens som min favoritt. Altså, han ser så syk ut, og det at han ikke er wing, men at han er en mer sånn sentral spiller som du kan enten bruke på spiss, eller som sentral offensiv midt, gjør at det der er en veldig interessant spiller for meg da. Jeg vet ikke hva dere tenker, gjerne sleng ned i kommentarfeltet hva for noen spillere dere er mest hype for, blant de spillere som er mellom da 60 og 40 i førsteplass. Så min spiller Mertens, hva er din? Sleng den ned. Men, det her var slutten på denne videoen. Ta og sleng den en like hvis du likte den. Abonner for å få meg flere videoer fra meg. For i morgen så kommer det nemlig foot-ratingene fra nummer 40 til 21. Så vi nærmer oss de store big boysene nå. Det er bare å følge med. Jeg kommer til å legge det ut, så da får dere bli oppdatert. Så, yes, ta og abonner for å få meg flere videoer fra meg. Så snakkes vi igjen senere. Ha en fin av dere. Ha det bra.